inkludert metallskinner og durrende ulyrer. Fremtonet som et vakkert høstløp, kjølberga med hotell og kaffemaskiner, lokalavis og egen kringkasting. Og en slå av lyden, jeg vant med sånn teknisk svikt. Fritt for vær og vind akkurat der toga stopper og morgensola renner oppover, møter vi en kaffedrekker av dimensjoner. Kan se ut som man er overkjørt en rekke ganger. Ikke akkurat utpreget av sårbein, men uryddig i gangsettet. Enkelte ganger beskyldt for tydelig angst for gjennomgripende forandringer, tilsynelatende som man skulle ha kommet under en slåmaskin og skamklipt. Kort i nakken, langt fra fyldig ved øra, senere brakt inn i varmen av folk for hele landet. Ta godt imot vår kjære partileder, Trygve. Hjertelig takk. Takk, Alve. Tusen hjertelig takk for en veldig kreativ og fin introduksjon. Og jeg synes også den litt illustrerende på hvordan stemningen i partiet. For det siste året har jo vært en sånn fantastisk reise for hele laget, og da har vi spilt både på humor, kultur, musikk, men ikke minst for at vi litt sånn tørre å være frimodige. Og jeg skal også ta litt fra stortingsgruppa i år, for Marit Arnstad i FN. Og det siste året har jo skjedd veldig mye i stortingsgruppa. Vi har fått inn 5 nye fylker, og vi fikk inn nesten dobling av stortingsgruppa i fjor høst. Og det har gitt en voldsom energi og kraft, og det har gitt en veldig styrke i det daglige arbeidet på tinget. Og dere som måtte ikke ha vært innom Stortinget siste året, ta en tur innom. Da kommer dere til å merke at det mye glede, det mye latter, men det også veldig, veldig, veldig mye vilje. Så den der energien som Jon Erik dro i gang her, det liksom en illustrasjon på hvordan det også det daglige arbeidet på Stortinget. Og så var den der reisa fram mot valget i fjor. Jeg synes jo det var en veldig bra reise som vi hadde sammen, alle ihop. Og hva var det som var egentlig hovedtenkningen vår? Jo, det var at når vi har slagordet nær folk, så skal vi være nær folk. Og når vi da i 2014 begynte å diskutere hvordan skal vi gjøre det her, så må vi leve ut i praksis det vi mener, og at det beste måten å være nær folk er å få flere folk på laget. Og det er ikke en jobb som jeg kan gjøre alene, det er en jobb vi kan gjøre sammen. Og jeg tror noe av grunnen på at det gikk så bra som det gjorde i fjor høst, var at i 2014 hadde medlemsvekst, i 2015 hadde medlemsvekst, i 2016 hadde medlemsvekst, i 2017 hadde medlemsvekst. At vi som det eneste partiet i Norge har hatt medlemsvekst 4 år på rad. Og klart det gir og ga en helt annen energi når vi stod rundt på stand. Eller når vi møtte folk, eller når vi drakk kaffe, eller vi hadde kulturinnslag, for vi visste at vi var flere på laget. Det ga sjøltillit. Og noe av det som veldig hyggelig å kunne si i dag, er at når vi sjekket medlemsregisteret på torsdagen, så kan vi si at vi også i 2018 har medlemsvekst. Og det at vi har et nytt år med medlemsvekst, altså at vi har hatt vekst nå 5 år på rad, det det ingen andre partier som har. Klart det gir oss en helt annen kraft. Når vi nå skal stille lister, når vi nå skal planlegge lokalvalget neste år, at vi vet at det litt flere, litt flere, litt flere som hjelper oss. Og det gir styrke, det gir kraft, og det kommer til å gi politisk gjennomslag når vi vokser. Og det lagarbeid som grunnen for det. Og så var det en av de tingene når vi diskuterte i fjor. Hva viktig for partiet fremover? Når vi sier at vi skal tro på hele Norge. Da satte vi oss som mål at det skulle være lister i hele Norge. At det skulle være til stede i hele landet, og at i 2019 skulle være mulig å stemme på en senterpartist uansett hvor du bor. Det var ambisjonen. At uansett hvor du bor i Norge, så skulle det være mulig å stemme på Senterpartiets verdier og Senterpartiets saker. Det har aldri før vært mulig i Senterpartiets historie, men nå skulle vi klare det. Og takket være det målet, så har det brakt meg, og kanskje Carl Christian på bakerste benk, ut på en sånn fantastisk reise. For vi har virkelig levd ut slagordet nær folk.
For vi har vært rundt omkring, overalt. Vi har hatt åpne møter og treff I alle mulige situasjoner. Jeg tror vi har 2 åpne møter på ferger. Så det har vært frivillige, ufrivillige deltakere rundt omkring på ferga. Vi har hatt åpne møter på gata. Vi har hatt det I forsamlingslokaler, Bøndernes hus, Folkets hus, på kantina på, I Mo I Rana. Vi har hatt over I møter alle mulige tenkelige steder, og jeg skal dra dere gjennom noen. For eksempel å åpne møter på Fiskarheimen på, I Røst. På Røst bor det I hverdagen I underkant av 500 innbyggere. Og på det møtet så møtte det 50-60 stykk. Og vi hadde én time. Og hvis du lurer på om det går an av politisk debatt på et lite lokalsamfunn, så kan du bli med til Røst. Vi diskuterte fiskeripolitikk, så det fillene føk. Og det var sterke meninger og veldig klare oppfatninger. Og den lokale drivkraften for Senterpartiet der oppe, han kjørte, kan jeg si hvordan han kjørte oss, Kåre Kristian? Jeg kan si det, for Røst det ikke nærpoliti, så vi hadde ikke plass til alle I bilen, så vi la en I bagasjerommet. Så det gikk bra det også. Og så her, en enorm opplevelse. Eller på Værøy da, som en annen øy langt ute I havgapet. Der var det den lokale KrF-ordføreren av alle mulige, som var så glad for at Senterpartiet skulle starte lag, for han var så lei den der sentraliseringspolitikken. Så vi måtte få Senterpartiet opp og gå også på Værøy. Og han hadde kjøpt inn kaffe og kaker og alt som KrF var flinke til. Og det kom mye folk, faktisk. Jeg var litt spent da. Det litt skummelt faktisk. Når du reiser rundt på steder der det ikke lag, så tenker du, kommer det folk? Eller kommer det ikke folk? Jeg føler meg litt som det var på I ungdommen og var usikker på når det kom venner. Men det kom folk da. Og så hadde vi det hyggelig. Og så mot slutten av møtet, så var det den lokale fiskeren, den ene, som utfordret meg til håndbak. Og jeg den lokale bonden fra Stange, det fiskeren eller bonden som sterkest? Og dessverre så tapte jeg. Men han nå, jeg tror han ble lokallagsleder etterpå. Så jeg mener at det var en seier for begge to, da. Eller når vi var på Feie, altså en øy I Hordaland. En fantastisk tur, mye folk. Eller vi dro til Kvitsøy I Rogaland. Og det dukket opp masse folk. Og folk meldte seg inn. Og blant annet han fergekaptein på veien inn og ut. Han ville bli medlem I Senterpartiet, for han var så lei av sentraliseringspolitikken. Eller vi var I Berlevåg, da. Der hadde vi stand på gata, faktisk, I Berlevåg. Det det mest dristige prosjektet vi hadde. Vi visste ikke om det kom noen. Så vi satte opp et telt på gata. Nå skal vi starte lokallag. Og så gikk vi rundt, faktisk, fra hus til hus, og sa, hei, hei, jeg til Trygve, vil du igjen I Senterpartiet? Og det funket faktisk overraskende bra, og vi kom inn på lokale museer, den lokale entusiaster, på verste, på fiskeriverste. Og så kom det en fyr som het Trygve. Da vi alltid veldig, veldig glad, da. Og Trygve, han kjørte ambulanse. Han sa, så lei den sentraliseringspolitikken. Så han meldte seg inn, og før vi dro, så har vi stiftet lokallag I Værvåg. Så da var det heftig på geister, da. Jeg kan drive her en time, altså, vi har vært utrolig mange steder. Vi må ta noen plasser til, for vi var I Båtsfjord også, også I Finnmark da. Der var det ikke Senterpartiet I lag, og så var det noen som det kommer til å komme mye folk. Så jeg gjør noe det da. Og så når vi hadde møte, så tror jeg det kom over 60 stykk, uten at det hadde laget der før. Og så har jeg sånn der svart bok nede på plassen der, så gikk jeg rundt etterpå, så skrev inn folk da. Det positivt laget svart bok da. Og da var det 27 folk som meldte seg inn. På ett møte. 27 stykker. Det helt fantastisk gøy. Og det var liksom folk fra fiskeriindustrien, det var folk som hadde lufthavnsjefen, det var fisk, det var alle mulige folk som meldte seg inn. For de var det de sier I Finnmark, så de ikke sånn, vi litt misfornøyde med sentraliseringen. Vi drit deg! De sier mye hardere enn det, men det kan jeg ikke si, for jeg blir streamet. Du skjønner hva de mener, da. Og vi fikk da nytt lag, nytt styre, og deres klare mål at de må ha ordføreren, for det nok sentralisering nå. Og jeg tror de kommer til å få det også, når de får 27 nye stykker på en kveld. Og så vi har reist fra Agder I sør til Nordkapp I nord. I Nordkapp så hadde vi den opplevelsen at det kom masse folk, og det skjedde 2 fantastiske ting på en kveld. Vet du hva det var?
Venstre laget ble lagt ned, og Senterpartiet også. Da blir vi begeistret, vet du. Og så har vi vært fra de dype skoger I Trysil I øst, og diskuterer rådepolitikk, til langt ut I havgapet I vest. Så det siste året har vært en utrolig opplevelse når det gjelder organisasjonsbygging. For eksempel I forrige uke, tror jeg det var, så var vi I Mo I Rana, på et møte oppe I industriområdet der, med masse folk, og blant annet noen skoleaktivister som hadde meldt seg inn, for de var så veldig mot den skolesentraliseringen som skjer I Rana kommune. Masse dyktige mennesker. Og det utrolige som da skjer, at Senterpartiet over 30% på lokal måling I Mo I Rana. Vi større enn Arbeiderpartiet I Mo I Rana, og det tyder på at folk begynner å skjønne hva som det beste alternativet. Det SP. Vi har fått legen I Narvik, som kjempet på lokalsykehuset sitt, når vi var der på møte. Eller I Fauske, så var det en tannlege som var så enormt bekymret for at med færre dager med postombæring, som gjorde at det tilbudet til hans pasienter ble dårligere. Vi har fått masse forsvarsfolk rundt omkring I hele landet, I Bardufoss, I Andøya, I Hedmark, som brenner for et sterkt nasjonalt forsvar. Et forsvar for hele Norge. Og det det som har vært interessant med denne reisa, for folk melder seg inn på grunn av saker. Vi har fått folk I industrien og næringsmiddelindustrien, som irritert over at avgiften har gått opp på deres produkter I Norge, mens avgiften til kjøpere fra Sverige har gått ned. Eller folk I kraftkrevende industrien som fortvilet over at man nå skal bygge en ny kraftkrevende kabel som gjør at energiprisen I Norge øker og at deres industri kommer mer I fare. Og jeg kunne ha fortsatt. Ta anleggsarbeideren I Trysil som meldte seg inn. Han var så irritert fordi at han skulle få mer skatt fordi han bodde på brakke nede I nede I Agder. Så skulle han på grunn av regjeringen endre noe sånn brakketillegg. Så skulle han få mer skatt. Og så hadde han I tillegg da fått mer ulv, det ville han ikke ha. Og så hadde han I tillegg fått opplevd det at staten hadde trekt ut staten arbeidsplasser av Trysil. Så han meldte seg inn, for da ville han ikke være med på mer. Vi har fått politifolk. Altså I Akershus har vi fått veldig mange politifolk, der har skjedd en veldig fin ting. Før så var du medlem I FRP, nå du medlem I Senterpartiet. Fordi de mot politisentralisering. De tror på nærheten, de tror at det klokt å ha et lensmannskontor. De ser at vi har de rette løsningene. Jeg har fått jegere som fortvilet over rovdyrpolitikken, og Senterpartiets jegere sier ikke sånn at vi skal ta ut ulv, vet du hva de sier for noe? Skyt, sier de. Og det sier jeg også. Og vi har fått medlemmer og lokallag rundt omkring I hele landet på grunn av saker vi kjemper for. For det vi tror på hele Norge, på vår kamp for tjenester nær folk. Og det kamp for norske interesser, norske arbeidsplasser, Og folk ser på Senterpartiet som et middel for å få gjennomslag for saker. Senterpartiet ikke et mål I seg selv. Vi et verktøy for interesser, for verdier, for saker, at det skal være mulig å leve gode liv I hele Norge. Og jeg har gleden av å lese litt om partihistorie. Det bør alle gjøre, egentlig. Og går du tilbake til røttene for vårt parti, så ble vårt parti stiftet på grunn av noen klare interesser. Kan for norsk matproduksjon, både til land og til havs. For norsk eierskap over naturressursene. Kan for at hele Norge skulle bli hørt på Stortinget, da var det diskusjon om bondeparagrafen, at man skulle da ha representanter fra hele landet, som kunne få fram sine saker. Akkurat den samme diskusjonen som når det gjelder tvangssammenslåing av fylker. Vi vil at folk skal bli hørt. Og når vi I Senterpartiet har fått økt oppslutning de siste årene, så det ikke for vi har blitt mindre tydelige på kjerneverdiene, vi har blitt mer tydelige på kjerneverdiene. Og at de sakene som naturlig kommer ut av våre grunnverdier. Og vi representerer jo stadig flere folk, og en bredde av folk, folk I vår kamp for hele Norge. Men jeg tror knapt noen har kommet. Eller noen har blitt medlem, eller noen har stemt på oss, fordi de drømmer om at jeg skal bli statsråd. Eller at en av dere skal bli statssekretærer. Eller at vi skal få ulike posisjoner, eller at vi har den kuleste grafiske profilen. Det ikke derfor folk blir medlem I et parti. Det ikke derfor folk stemmer på et parti. For partier verktøy for interesser. Når vi fikk over 70% på Andøya, så var det på grunn av sakene på Andøya. Fordi de så at vi sto for noe, og at de hadde tro på at vi kunne få gjort en forskjell. Derfor mellom seg inn. Ikke for at vi så kule, eller flinke, eller pene, eller at de vil at vi skal kjøre svarte biler. Det på grunn av saker, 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 saker.
Og derfor så partier ikke et mål I seg selv. Regjeringsansvar ikke et mål I seg selv. Det kun et middel. Det kun et middel for gjennomslag for våre verdier og våre saker. Og at vi I praksis kan vise at vi ikke bare har regjeringsansvar, men at vi har regjeringsmakt. At vi har regjeringsmakt. Og vi I Senterpartiet vi har en politisk plan for hva vi vil med Norge. Hva vi mener de rette grepene for landet vårt. Hvilke verdier vi mener landet vårt skal bygge på. Og det sakene vi skal få gjennomslag for. Og derfor så jeg sier at det, han sa I dag at han hadde blitt feiltolket, men jeg tror han ble rettolket egentlig. For han sa på et møte, hvis det blir sånn at, han har jo østlandsdialekt, så jeg kan ikke prøve å etterligne den. Hvis det blir sånn at vi I KrF skal samarbeide med Senterpartiet og Arbeiderpartiet, så vil nok regionreformen ryke. Det var en god analyse til å være KrF. For det kommer til å skje. Fordi at det saker og standpunkt vi mener. Og da sier han det. Og det sammen med da, synet på norsk eierskap. Selvfølgelig hvis vi skal inn I regjering, så det for å styrke nasjonale eierskap og naturressursene. Det for at vi kan bruke naturressursene til å bygge landene, bygge arbeidsplasser, bygge verdiskapning og bygge hele Norge. Det skjønner folk. Og hvis vi skulle komme fram til en regjeringsplattform, så for at skal forskjellene I Norge ned, ikke opp. For vi mer bekymret for den dama som jobber på Rema 1000 enn eieren av Rema 1000. Så hvis vi I vår skatte- og avgiftspolitikk bare klapp for ham at vi enige I det, Og klart, hvis vi skal ha ansvar, så det jo fordi at vi ser at den her nedbyggingen av trinn for trinn av lokal beredskap rundt omkring I Norge som skjer både innenfor politi, heimevern, ambulanse, andre deler av norsk offentlig beredskap, det mener vi feil, for vi skal bygge den opp. Det grunnen for at vi eventuelt skal ta ansvar, og at vi skal ta vanlig folks liv på alvor. At vi ikke skal umyndiggjøre de som bekymret når de opplever at det blir mer rovdyr rundt husene sine, eller de som bekymret når de ser at den lokale skoletilbudet blir borte, eller at den lokale NAV-kontoret blir lagt ned, at det ikke lenger politi eller ambulanse der den bor. Det derfor vi til som et parti, uansett om vi I storting eller I regjering, det alltid sakene, og det det som skal være det drivende. Det verste I politikken, anser jeg, det når sakene kommer helt I bakgrunn, at alt reduseres til spill, at standpunkter til salgs, og at selv de dypiske etiske spørsmål blir I måte noe man kan forhandle bort. At alle prinsipper nesten forsvinner. Og Erna Solberg sitt utspill om tvillingabort, og abortloven I det hele tatt, noe av det mest groteske eksempelet vi har sett på lenge. Det var, det vil si, litt pinlig, det som skjedde. For faktum at I Norge var det ikke tillatt med tvillingabort I 2013. Altså tvillingabort, det vil si at hvis, hvis begge fosterne I form, så var det ikke tillatt å fjerne bare det ene fosteret. Nå det tillatt å fjerne det ene fosteret. Det skjedde en endring. Det skjedde under Erna Solberg sitt styre. Faktum. Faktum nummer to, vi foreslo at man skulle, på grunn av alle de tydelige medisinske rådene som kom, så foreslo vi at man burde videreføre den praksisen, at man ikke kunne fjerne bare det ene fosteret. Men Høyre stemte den ned I Stortinget. Stemte ned forslaget fra oss I Senterpartiet som vi hadde sammen med KrF. Men nå, plutselig, så skulle ikke bare Erna Solberg endre på det, men skulle også endre på andre deler av abortloven. I en slags sånn politisk hestehandel med Kristelig Folkeparti. Vi I vårt standpunkt på abortloven veldig tydelig. Vi vil videreføre dagens abortlov, men så må vi ha tydelige og klare begrensninger. Men det ikke et standpunkt vi har tatt for å tekkes et eller annet parti for å få til en eller annen politisk deal. Det et standpunkt vi har hatt over tid. Og når vi har vært så tydelige på det, så har vi vært det, sier Anne, og vært det hele veien, en lang, lang linje. Og jeg har lyst til å gå igjennom litt sånne, den type saker. For eksempel når vi har vært tydelige på den kristne kulturarven. Og vi har løftet frem det. Så ikke det jeg fant på 14 dager siden, for jeg tenkte at jeg kunne lokke en eller annen KrF-er I Troms for å bli enig med Senterpartiet. For det står I partiprogrammet vårt at vi mener det viktig. For vi mener det klokt for et land å kjenne sin arv og ha kunnskap om den. Et standpunkt som satt seg over tid, og vi har ikke tilpasset oss noe annet parti. Når vi sier at vi for nasjonalstaten og mot EU, så mener vi det. Oppriktig, uavhengig av hva andre partier mener. Når vi har vært tydelige I alkoholpolitikken, at vi trenger styring og regulering, så har vi ment det.
over tid, og vi kommer til å mene det i morgen. Når vi sier at vi vil ha landbruk i hele landet og kjempe for matjorda, så ikke det for å tekkes KrF, men det for det vi mener det. Når vi har fremmet forslag om kirkevedlikehold, og vi tok opp det med middelalderkirker i trontaledebatten, og vi fikk flertall for det, så var det fordi at vi mener det klokt å ta vare på den type historisk viktige identitetsbygg for landet vårt. Og vi fikk flertall for det. Når vi har kjempet mot sentralisering og mot en politireform, som nå også Hareide har kalt en fjernpolitireform, så er det for at vi mener det feil den kursen som regjeringen har lagt opp. Og det et faktum at vi i Senterpartiet har kjempet for søndagen som en fridag. Eller kjempet for at ideelle aktører skal ha en naturlig plass når vi skal løse oppgaver i Norge. At det ikke skal bare være høyre sidens marked eller venstre sidens stat, men at det skal være noe midt imellom. Men det her ikke standpunkt vi har tatt for å tekke Kristelig Folkeparti. Det standpunkt vi har, det standpunkt vi mener, og det standpunkt vi står for. Men det standpunkt Kristelig Folkeparti veldig ofte enig med oss i. Og derfor så det selvfølgelig sånn at vi sammen med Kristelig Folkeparti kan få gjennomslag for mange saker, enten det i storting eller i regjering, fordi de ofte enig med oss i mange av våre grunnverdier og grunntanker, men vi skal ikke løpe rundt på noen anbudskonkurranse med vår politikk for å trekkes et annet parti. Og så landstyret så driver Erna Solberg med en eventyrfortelling om valgresultatet i fjor. For hun la fast som i forrige uke at hun var den store valgets vinner, og at seierherren var på det høyre Fremskrittspartiet og Venstre. Og da må vi gå litt og se på hvordan valgresultatet egentlig var. For det var fem partier som gikk tilbake. Fem partier. Og alle de tre regjeringspartiene tapte stemmer. Høyre tapte stemmer og mandat i Stortinget. Fremskrittspartiet tapte stemmer og mandat i Stortinget. Venstre tapte stemmer og mandat i Stortinget. De overlevde så vidt partiet Venstre. Og KrF tapte stemmer og de tapte mandat i Stortinget. Alle de fire partiene som hadde støttet regjeringens sentraliseringspolitikk gikk tilbake og alle tapte. Og det femte partiet som gikk tilbake hadde også støttet ganske mange deler av regjeringens sentraliseringspolitikk. For Arbeiderpartiet gikk også tilbake. For de hadde også støttet politireformen som ble kalt nærpolitireform. De støttet altså delvis en del av forsvarspolitikken som har ført til den sentraliseringen. De var utydelige i diskusjon om kommunesammenslåing i starten, men de begynte å høre, hadde gode venner, så de begynte å høre på oss etter hvert. De tapte også. Så alle de partiene som i større eller mindre grad støttet regjeringens sentraliseringspolitikk, de tapte, de vant ikke. Høyre, Fremskrittspartiet, Venstre og KrF tapte 102.259 stemmer i fjorårets valg. Vi gikk fram 146.600 stemmer. Alle de partiene som nå diskuteres om de skal sitte i regjering, enten de sitter i dagens regjering eller de skal komme i regjering, gikk tilbake i valg unntatt ett parti. Og det var vårt parti. Vi var det eneste partiet som fikk et styrket mandat, og vi er nå et så sterkt mandat som vi hadde når vi gikk under Borten-regjeringen i 1965. Vi har aldri stått sterkere i en sånn type diskusjon som vi nå er på vei inn i. Så, og da kan du være sikker på en ting. Hvis vi skal inn i noen regjering, hvis vi skal inn i noen samarbeid, så skal folk merke det. Vi skal se resultater av det rundt omkring i hele landet. For som jeg har sagt før i talen, regjeringsmakt er ikke et mål, det er et middel. Middel, middel, middel. Og for meg og for stortingsgruppa er det den politiske planen som er viktig. Det politiske gjennomslagene. Gjennomslag der vi ser hele Norge. Der vi får slutt på tvangsbruket mot lokalsamfunn, der vi bygger opp tjenester nær folk, der vi sikrer nasjonalt eierskap naturressursene, der vi sikrer nasjonal selvråderett, at vi har et Norge der det små forskjeller mellom folk, der vi bruker politikken til å bygge fellesskap etter et nasjonalt fellesskap,
Der vi løfter hverandre og de ulike delene av landet når de sliter. Min vurdering at KrF kan bli en av våre nærmeste allierte I den kampen, hvis flertallet på deres landsmøte ønsker å gå regjeringsforhandlinger med Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Men det sakene som det avgjørende. Fra vi ble stiftet til nå, har det vært en mål å ha representasjon I hele Norge. Nå under et år før neste valg har vi aldri stått sterkere foran et kommunevalg. Vi ligger an til å få lister over alt. Vi ligger an til å få bedre listestilling enn noen gang. Det mulig å stemme på våre folk, våre saker, våre politiske løsninger over hele landet I alle kommuner. Og målet klart. Senterpartiet skal fortsette veksten fra 2015, da vi fikk 8,5% og ble valgvinner. Vi skal fortsette veksten fra 2017, da vi fikk 10,3% og ble valgvinner. Målet at vi I 2019 skal gjøre det beste valget I Senterpartiets 100-årige historie. Det skal vi klare sammen. Og når vi klarer det, da blir vi et av Norges tre store parti. Det var en målsetning vi sa offentlig 2015. Neste år skal vi klare det. Og det viktig, for Norge trenger et parti som ønsker å tjeneste nær folk, og som vil se hele Norge, og som jobber for hele Norge. Og da trenger vi et Senterparti som stort og sterkt, og som tydelig på hva han vil. Takk for meg.